Her har du rektangulær firkant. De er 6 stykk på hver sin linje rundt. 2 stykk i midten. Når det kommer 2 stykk over jager på den ene siden, så prøver de å snu spillet motsatt denne firkanten. Det er det øvelsen går ut på. Så er det ja. 2 baringer.